Shop 123 er en komplett nettbutikkløsning for deg som skal selge produkter på nett. Administrasjonen er enkel. Dra et nytt produkt over, tildel kategori og pris, og du er i gang. Du kan enkelt opprette tilbud på utvalgte varer eller varegrupper, eller rabattkoder til kunder. Vår nye Shop123-butikk tilpasser seg mobil og nettbrett automatisk, med store, flotte produktbilder som gir dine kunder en moderne og flott handleopplevelse. I Shop123 støtter vi de fleste betalingsløsninger på markedet, og gjør det enkelt for dine kunder å betale. Sammen med dyktige aktører på markedet, tilbyr Shop123 en mengde funksjonalitet som kan kobles opp til din nettbutikk. Med vår unike kobling til Unipos kassasystem, kan du drifte nettbutikken fra kassen. Når en kjole blir solgt i butikken, oppdateres nettbutikken direkte. Unipos er et av Norges mest brukte kassasystemer. Hvis du ønsker å skifte over til Unipos, kan våre konsulenter hjelpe deg. Ta kontakt for et komplett tilbud på nettbutikk og kassasystem i ett.